Det er jo kenianeren Julius Yego som har kastet lengst I verden I år med 91,39 I Birmingham. Og så det Anna Chicherova fra Russland som har hoppet høyest I høyde I år med 2,03 da hun vant I Lausanne. Og her hun borte I lista, men hun kommer seg over allikevel. Og 1,91 var dette på verdensmesteren fra The Goo I 2011, som ble svært, svært skuffet da hun ikke klarte å forsvare titlen sin på hjemmebane I Moskva I 2013, men måtte nøye seg med en bronsemedalje. Hun har sagt at det tok lang tid før hun kom over den skuffelsen. Chicherova som hadde en mammapause I 2010 og fødte datteren Nita. Og Erika Kinsey fra Sverige I det andre forsøket. På 1,91. Og da klarer hun det. Jenta som har oppholdt seg mye I Norge. Og som har en bror som har spilt ishockey for Manglerud Star. Hun har selv også spilt ishockey, og hun har spilt fotball. Og hun har vært borte fra høyde I mange år, men har kommet sterkt tilbake I år og satte personlig rekord I EM for lag I Cheboksari I midten av juni med 1,97. Det jo ikke det Harun har løpt for fort. De venter inn feltet her og prøver å dra farten på nytt. Og så det Ruth Beitia I første forsøk på 1,91. Hun har hoppet 2 meter I år. Og her går hun ganske greit over 1,91. Kvinnen som har oppnådd sine beste resultater etter at hun ble godt voksen hadde jo egentlig lagt opp for noen år siden, men ombestemte seg etter 2 måneder, for hun syntes det ble for kjedelig. Og Maria Kutsina fra Russland, innendørsverdensmester I fjor, I 2014, sammen med Kamila Litvitschenko fra Polen. Og hun spretter greit over 1,91. Hun har 1,99 som årsbeste fra EM for lag I Cheboksari og har 2 meter som personlig rekord. Og så det Maria Kutsina I høyde. Og det 1,94. Første gang. Og hun den første som går over den høyden. Og hun hoppet 1,94 I begge de to Diamond League-stevnene hun har vært med I tidligere I år. Både I Roma da hun ble nummer 4 og I Birmingham da hun ble nummer 3. 22 år gammel. Ruth Beitia 14 år eldre. Og det 1,94 andre gang for den spanske kvinnen. Som har prøvd seg som politiker, men som gikk tilbake til høydehopp. Og som går over med det vi kaller snillist. Jeg skjønner jo det valget. Det alltid sånne kvelder som det Ja, hun kan jo ta opp igjen politikken senere. Da. Hun har jo flere år foran seg som politiker enn som høydehopper. Dobbelt europamester, vant både I Helsingfors I 2012 og hun vant I fjor I Zürich. Og så det annet forsøk for Anna Chicherova, 2,03 I år. I Lausanne forrige uke. Og vi ser at hun går høyt over med kroppen. Hun har jo en personlig rekord som så god som 2,07. Satt I Cheboksari I Russland I 2011, det året hun tok VM-gullet I Det god. Ja, det var et bra høydehopp. Det var nok helt på nivå med det beste hun har gjort med 2,03. Hun ble opp også til hovedgruppa. Og så det høyde, og det annet forsøk på 2 meter av Maria Kutsina. Og greier hun dette, så tangerer hun sin personlig rekord fra Diamond League-stevnet I Paris I fjor. Og det gjør hun. Maria Kutsina blir
den tredje kvinnan som grejer 2 meter denna säsongen. Chicherova har gjort det för med 2.03 och Baitia har hoppat 2 meter tidigare i år. Kortsina som tog sölv i EM i Zürich i fjor bak Ruth Baitia, då hoppat Kortsina 1.99. 1.99 var också årsbäste. För hon här går över 2.